Ny dag, nye paddelmuligheter. Klokka fire. Og jeg klar, veldig, veldig klar for en ny økt oppå Ace i dag. Og denne gangen med ingen ringere enn Hector Palacios. Absolutt. Hector sin Instagram finner du nede i beskrivelsen på videoen her. Så kan du ta og kontakte han hvis du har lyst på en sjuk treningsøkt. Det kan jeg bare garantere deg. Så i dag skal vi ha matchplay. Det meg, Marius og godeste Kristoffer som skal ha matchplay. Og matchplay, det liksom typ spille kamp, rett og slett. Hvor Hector forer med baller og gir tips underveis. Noe som veldig, veldig greit å ha. Og det blir spennende. Jeg håper det hadde vært veldig, veldig gøy hvis jeg og Marius hadde klart å tatt et sett mot Kristoffer og Hector. Noe jeg tror ikke kommer til å skje, men blir veldig, veldig gøy å se hvis det skjer da. Så det var det. Da tenker jeg vi bare spinner opp på Ace og møter gutta der. Kjør! Og velkommen til en ny episode her på Ace treningssenter. Dette her min makker. Godeste Marius. Dette en legende. Et ordentlig arbeidsjern. Best skader på Ace også. Og sammen i dag så har vi godeste Hector Palacios. Hei! Hvordan formen i dag? Ja, formen bra. Akkurat ferdig med løpet med Camilla Hose. Så. Hvor mange timer har du hatt i dag? I dag kjørte fra 12 til nå. Ferdig klokka 8:30, så 8:30. Det ikke verst. Det ikke verst. Det bra dag. Det bra. Mr. Smash King. Hvor er rekkert min da? Hva laget nå? 1 mot 3. 1 mot 3. Kjør da! Men Hector, du må spille deg. Wait a minute! Who are you? Jeg spiller på forhånd? Ja. Det gjør jeg. Ja, bra. Yeah, boy! Kjør! Guttene er sponsa, hæ? Rekord nummer 1, rekord nummer 2. Så der. Hva taktikken, mister? Chiquita fram. Chiquita fram? Chiquita fram, hele tiden. Fuck, det jo planen vår! Run. Content. Oi, oi, oi. Det lukter jeg rematch, gutter? Det rematch. Rematch? Absolutt. Jeg kan ikke enda opp sånn. Altså, han her hadde sikkert 3, 4, 5. Ja. Litt enkelt. Godt i første divisjon, Marius. Hæ? Fy fader, det bra. Gi meg litt albogab for den der. Veldig bra.
Fy søren, det gøy. Herregud. Hæ? Den så jeg ikke komme. Det var ingen andre som så heller. Nei, det var ikke. Helt riktig. Publikum også overrasket. Jeg var litt redd for Mr. Smash King også, jeg. Ja. Og jeg var litt strikt på å gi han lobber, men... For The Smashing... Smashing Monster. Ja. Det han i oransje der. Smashing Pumpkins. Smashing Pumpkins. Ja, det var bra. Ja. Ah, det er ikke bra nok. Han har... Hvor lenge har du spilt da? Du har jo vært her siden 12. I dag? Ja. Tenk hvis vi hadde vært her siden 12, vi hadde ligget på banen der, vi. Du hadde orket et game. Ja, et game hadde vi orket. Men folk er bra. Det slutter meg litt i sliten. Jeg satt en låpet time med Huse... Ja, Camilla Huse. Ja, og pisken sin. Ja. Ja, det er bra. Det var alt vi hadde for denne gang. Det var veldig, veldig kult det her. Hæ? Det morsom, morsom paddel. Ja, det morsom. Så lenge man begynner, det morsom. Ja. Ja. Ikke? Ja, det bra. Husk å like og subscribe på denne kanalen her, og så ses vi i en annen episode. Vil du si ha det bra? Ha det bra! Nice.